Her borte har vi Olaug Bollestad, leder av helse- og omsorgskomiteen. Vi går bort og hører hva hun har å si. Hei! Hei, Olaug! Takk for sist! I like måte! Hei! Olaug, mange mennesker... Du vil! Ja, hva jeg vil! Mange mennesker med epilepsi etterlyser mer informasjon, råd og veiledning fra helsevesenet. Hvordan kan vi sikre at de får det de har behov for? Først har jeg lyst til å si at det ikke løy de spør om det, for de lurer jo på hvordan de skal leve med en sånn sykdom i hverdagslivet. Så for meg så det, tenker jeg at det to ting. Det ene at det må ut mer kompetanse til fastleger, helsestasjon, sykehus, på hvordan det å leve med. En ting å finne diagnosen, en ting å finne medisinene, noe helt annet det å gi veiledning på hvordan det leve med. Det andre at akkurat disse i offentlig helsevesen har mye å lære av organisasjonen som jobber med medlemmer som har den diagnosen. Er det noen som vet kunnskap her, så er det akkurat de. Og de kan være med og skolere våre folk ute, tenker jeg, til å gi bedre veiledning til de som trenger det. Tusen takk for det.